Hei, hei! Du, vet du hva jeg hørte her, da? Nei. Det sies at det folk rundt her som tømmer søpla si og andre stunker. Uff da. Den der kassa der, den er bare for sånn som er kjøpt her, den skjønner jeg. Nå er det mye som er kjøpt her, altså. Mye av tingene her, her sånn. Ikke den der, men... Hvis jeg hadde den. Den der er kjøpt her.